Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Nå er jeg på vei til Kiwi. Kiwi rett ved CC. Eller rett i nærheten av CC. Jeg skal kjøpe deodoranter og skyllemiddel, og så skal jeg kjøpe sånne Mentos, eller i hvert fall tre av dem, tre Mentos, jeg mener det heter Mentos. I dag skal jeg ha taco til middag. Det blir nok sannsynligvis ikke at jeg kommer til å fortsette med tennishobbyen i dag. Når det gjelder basketballhobbyen, den kommer jeg sannsynligvis til å starte med til tirsdag. Når det gjelder fotballhobbyen, den kommer jeg sannsynligvis ikke til å fortsette med i dag. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.